saftig kalkunfilet, det ikke noe stress, så lenge du gjør det sånn her. Jeg starter med å binde opp filéen, for da blir den mer jevnt stekt. I tillegg så får du også mye penere skiver når du skal skjære den opp etterpå. Lager en løkke øverst, tar frem hånda, lager en løkke rundt, vrir den helt rundt og holder her. Så strammer du bare godt inn. Så gjentar jeg prosessen, så at vi får fine rader som går gjennom steka. Og da kan du jo prøve å gjøre deg litt flid og lage et sånt fint mønster. Og så snur jeg hele, klipper enden på snora, så kan man gå gjennom hele veien tilbake, så sitter den godt og jevnt på denne siden også. Så gnir jeg det godt inn med salt og pepper. Nå skal jeg brune filéen på alle sidene raskt i en varm panne. Og det her med bruning, det har ikke så mye å si for saftighetens skyld. Men det gir jo masse fin farge, og ikke minst masse god smak. Da var denne fint bruna, og vi klare for stek. Men før den skal inn i ovnen, så har jeg et par triks, og det første urter. For det med på å gi ekstra god smak. Og det andre å bruke et stektermometer, for det her nemlig din beste venn når du skal oppnå et perfekt resultat. Jeg stikker termometret inn i den tykkeste delen av filéen. Da skal den inn i ovnen. Vi bruker lav temperatur, 125 grader, for da har vi god kontroll på stektiden, og det lettere å få et saftig resultat. Inn i ovnen til stektermometret viser 65 grader. Beregn ca. 1-2 timer, men husk at det viktigste du gjør å følge med på termometret og temperaturen. Kjøttet ferdigstekt, og nå det tid for hviling, som nesten like viktig som alt du har gjort frem til nå. Når kjøttet får hvile etter det stekt, så får alle saftene trukket godt ut i hele kjøttstykket. Og det det som med på å gjøre den sånn saftig når du skal servere den, og som gjør at du slipper å få all juicen bare renne ut på fjøla mens du skjærer den. Kjøttet fått hvile i ca. 15 minutter, og nå skal jeg bare fjerne hyssingen, og så skal vi skjære det opp. Skikkelig saftig. Det sånn her det skal være. På Matprat så finner du masse gode tips til tilbehør til kalkunfiléen, men nå vet du i hvert fall hvordan du skal tilberede helten. Christmas is singing.